Jeg synes det var gøy å spille. Det litt om det. Så jeg skjønte ikke helt ikke om jeg skulle spille det. Nei, det også det jeg tenker her. Fått en god tid at han klarte å legge en 3-2 på toppen og
Det er ikke det som er topp 4. Og det er det, ja. Og det er ikke...
går det bare deg når han går til den, da? Jeg klipper... Kleren opp på den, da? Ja, så jeg går. Ja. Det bound target permanent, ja. Han, det bound for mye, men det tight. Da det gått. Hva da? Ok. Hva skjer det? Så nei. Det var ikke mye, da. Mars er dumme. Ikke Hvis det blir
Sånn, da ser du. Hvis det skulle vært en film, så var dagen for filmen sin skyld. Ja. Det ikke gøy å spille. Det hvit på. Ja, bare. Du må se hen til folk hvis det skal være gøy å se en Magic Legacy. Nei, det ganske gøy å se. Hvis du går på YouTube og så søker du også en Magic Legacy. Det mange kule... Og så det, du ser hva folk spiller respons til hverandre. Skal ta. Ja, så du tenker hva som er andre eller sånn. Jeg er enig i at det er kult å se av kameraet. Det er veldig gode kvaliteter på Play Championship. Det er ikke bra. Cool. Ja. Eller for eksempel i Starship Games, da, der har de jo sånne uke til at du legger ut Dektex pluss Men Drammens spillforening er ikke langt unna. Cool. Ja. Nei, sånn, Skal vi se. Du har en sånn enn, du? Så har du en båt. Nå ble jeg litt skuffet. Det var faktisk helt... Ja, du var på tre? Ja. Jeg vet det. Det holdt akkurat det her for deg, tror jeg. Ok. Ja. Det er to runder. Hadde du ikke hatt base der? Ja, det startet. Hadde du ikke noe annet der? Ja. Men det er helt... Ja, jeg hadde kanskje... Ja, jeg hadde force, men... Hadde du force? Ja. Hadde du force, ja. Ja, det er Ollie's Dust, så kunne du ikke med. Men du tok den ene kvelden lokusen, så jeg har ikke hatt rådspill. Men du hadde du ikke tatt, så ville jeg hatt masse banan, men også hadde du hatt å betale for spillpils. Så var det den jeg spilte, og så gjennom spillpils med forspill. Ja, ja. Nå er jeg fast med deg. Jeg vil liksom ikke være med deg. Hvor er vi da? Takk. Jeg vil liksom... Det beste, hvis vi spiller Magic i det fallet, det beste er to land, det er noen bølger. Så det er det du sover, du har to land, og så kan alle tre og fire, fem blir fire. Det du må ha på land, hvis jeg er, er det Noble Hierarch, Wings of Sinner. Noble Hierarch, den følte jeg var bare trash, jeg. Ja, det er bare fast. Det er noe å gjøre, kanskje det er litt bra. Det beste du kan spille, det er Bane Forest. Da er det Skrull, Wasteland, og så den Talia. Og så Wasteland og Lennons. Da er det Skrull og Lennons. Jeg brukte Talia og Wasteland, så er det mye å spille. Ja. Og det er bra, da. Du skulle jeg sa at det var bra. Det var noe ting her i forrige retten min. Det var noe, da. Det var vel et tomt skap. Idiot! Ja. Jo, den var fint, men... Var det? Det var bare en test her. Irritert meg for litt. Takk for at du har snakket sånn. Skal vi snakke sånn? Ja, skal vi se. Da... Force du har sånn... Han la den, og så hadde jeg noe i graven å snakke oss på, men jeg kunne ikke deale den, men ikke vel. Vent tilbake. Du kan ikke snakke oss mer, sånn. Men jeg kan spille snakke oss der, men jeg får ikke... Ja, da går alle videre til, så da blir jo den oppe. Så... Ja, men det er mer. En annen ting. Er det ikke... Nei, for at det var tre, var det tre, ja. Det er sikkert land, ja. Ja, det var han jeg følte. Jeg hadde tre tokens mulig på seg, og da tre går på seg. Og så får han en kopp til, hvis du sikker den effekten. Så valgte jeg alle andre på rummen, men det er egentlig den jeg må ha. Ja, det stemmer. Den også henter en wastelands, ikke sant? Så du ødelegger mann og masse med alt. Min tur, vet du? Samme tallet, alt på tre mer, og masse wastelands. Det er sånn, ja. Så det er derfor jeg har gjort, da. Så bruker du seg på alt rundt verktøy. Nei, du er jo... Ja, det er helt siden jeg har sett. Du kan hente et land.